Med en pandemi så kan mange oppleve å kjenne seg isolert fra omverdenen. Negative tanker og følelser kan også forsterkes når det går lang tid mellom hver gang du er sosial. Noen liker å være alene, men om frykten for å komme deg ut hindrer deg fra å komme deg ut, så er det lurt å snakke med noen.